Ja, da er vi nok i livet, gutter og piker og alt annet innimellom der. Velkommen til Bergen Offentlig Bibliotek sin spillpodcast. Hallo der, Steinar. Jo, til deg også. Jeg heter Lasse, og med meg har jeg mine kolleger og venner i spilltime. Jeg har med meg Grim. God dag, Grim. God dag, Lasse. Jeg har med meg Helene. Hallo, Helene. Hallo, Helen. Og jeg har med meg Jeanette. Hallo, Jeanette. Aloha. Jeg håper dere alle sammen har hatt en fin jul. Nå er det jo en stund siden nyttår, da, men vi har jo vært og gjemt oss i ukesvis så langt. Så dette blir jo da første episode etter nyttår. Og det vi skal se på i dag er Immortals Fenyx Rising. Dette spillet har en 12-års PG-grense, så hvis du er under 12 år, så bør du sikkert snakke med mamma og pappa om det er greit at du ser eventuelt spiller dette spillet. Ja, dette her er jo utviklet av Ubisoft-material, og de er jo også kjent for, Ubisoft generelt sett, er jo kjent for Assassin's Creed-serien sin. Så blir dette her da et litt sånn Assassin's Creed-aktig spill, eller tenker vi God of War med tanke på den greske mytologien også, klart? Med coverbildet der du ser Fenyx fly opp mot kyklopen. Hva tenker dere vi har oss til for oss her? Vi kan jo begynne med deg, Helena. Har du noen... Du har vel kanskje spilt dette spillet, du? Det var dette her spillet min idé. Jeg kan ta og spørre deg... Jeg er skyldig at dette skjer i dag. Ja, jeg kan spørre deg i stedet for Jeanette. Du er jo blind for dette spillet her. Jeg er blind, det er helt riktig. Så hva tenker du? Hva ser du for deg bli greiene? Altså, jeg har fått litt grann røpet av Helene, som røpte nå nettopp at hun har spillet litt grann. Nei, det ser jo litt mer ut sånn, drepe gud, kjempe mot gud da. Nei, jeg har ikke peiling. I'm blind to this. Ja, men det er bra. Men spilte du God of War noen gang, altså? Tok du den sammenligningen? Jeg har spilt bittelite grann God of War, og bittelite grann kanskje, men ja, som sagt, jeg har ikke peile på hva vi går inn i. Bare det lille Helena har røpet. Det er jo rimelig umulig å se hva spillet inneholder før vi faktisk har begynt med det. Hva med deg, Grim? Har du noen forventninger? Nei, jeg tenkte ikke engang at bildet på coveret var en representasjon av meg. Eller spilleren da. Så bare sånn, åja, det er den vi skal spille. Jeg kan jo hende at jeg lyger, Gud vet. Ja, jeg kan vet. Eller gudene i dette tilfellet. Ja. Men jeg har ingen sånn forventninger. Nå ser jeg bak på coveret, siden jeg har privilegiet av å ha coveret i hånden akkurat nå, så ser jeg at det står Wield the power of gods. Overcome heroic trials. Explore a stylized open world. Som ikke egentlig gir meg noen særlig sterke assosiasjoner til noen ting, egentlig. Nei, jeg tror egentlig, altså, jeg spør ikke deg, Helene, for jeg vet allerede at du vet en haug med greier. Og jeg har også sneket litt på dette spillet her. Popkult Gjøvik strømmet jo 2 timer faktisk av dette her for, tja, jeg har lyst til å si det 1,5 uke siden. Så da har jo jeg fått med meg litt hva greien er, så jeg skal også zippe igjen munnen min når det kommer til forventninger. Kan ikke du bare sette i gang spillet, Grim, se hva som faktisk skjer her? Ja. Press checking for additional content. Ja. Yeah. Rett på mandatory day one DLC. Nei, alt skal ha vært lastet ned tidligere i dag. Ja, da, den bare gjør det. Det er bare sånn det er. Spør onkel Ubisoft om du får lov til å spille spillet du har betalt for. Ja. Da har vi menyen, ja. Oi, er noen av oss fargeblind? Eventuelt noen av våre seere er fargeblind? Nei, vi kan ta det på. Oi, vi må velge. Hva som er mest vanlig? Altså, det ordinære er vel disabled, tenker jeg. Nei, for så vidt. Skip. Men det er jo fint at muligheten er der. For det er vel ikke typisk, altså det er jo ikke alle spill som kommer med sånne her tilgjengelighetsalternativer. Så det er bra at du får det alternativet smekk i fjeset med en gang du begynner. Det er faktisk veldig kult. Oi, see all these microtransactions, use your money.
La oss forholde oss til det vi allerede har betalt for. Ja, skal vi ha en death counter denne gangen? Skal vi gå rett på Nightmare? Eller Hard blir det da? Nei, vi kan ta på normalt. Jeg tror jeg går på. Jeg må her holde står det faktisk inn. Hva det betyr. Ah, ok. Er det mye å holde inn? Oh no. Advart. Når du skal gjøre beslutninger, så vil spillet at du skal være helt sikker. Ja, men er ikke livet egentlig bare en serie med tilfeldigheter? Ville ikke vært mer representativt hvis han ikke hadde krevd et langtrykk? Sant nok. Her begynner vi med de store filosofiske spørsmålene. Det var litt tidlig i strømmingen. Oi, han er stor og rød, han må være slem. Han litt aksang, hører jeg. Nei, det var unødvendig. You're the victim. All the mortals are made in the born workshop of fools. Jagged reflections from a broken mirror. Behold your god! Jeg er litt skeptisk til han med røde vinger. This one killed six innocent children to satisfy her rage. They squabble, burn with jealousy, cheat, fight and murder. They're cruel, vindictive and selfish. And let the heel of Achilles, these witnesses will be there and weak. I have no such flaws. The Rastafallen. Only one stands between me and the rehabilitation of Olympus. Only the foulest, most arrogant, narrow-minded boxer son of Kronos who trapped me beneath the earth. The one and only Zeus! Shall it? How I've missed you, Prometheus, my favorite cousin. Jeg liker ikke portrettering. Jeg har jo spilt mye Hades i det siste. Og jeg føler at deres portrettering av gudene er mer representativ for min forståelse av mytologien. You need my help. Men hva er det som er mest historisk riktig? Ja, hva er mest historisk riktig? Med de greske gudene. Ja, nei, da må vi jo tilbake til antikken når de greske gudene gikk rundt på bakken og snakket med folk. Og da må vi så glad bedømme det ut fra statuene som er laget av dem. Og greske statuer, de er jo veldig glad å lage veldig anatomisk, altså det idealiserte figurer. Med store muskler og reduserte andre kroppsdeler. Men poenget da er at altså, dette her som ser ut som et ganske vanlig menneske som har hatt tilgang til en kjøttbasert kost og lite bevegelse. Det er ikke sånn jeg ser for meg et ideal. Selv om kanskje det er et personlig ideal, så er ikke det jeg ser for meg som det generelle ideal. My ass is safely lodged in the Aegean stables. And mortals will never be anything but a mistake. Mortals will never be anything but a mistake. Jeg liker dette. Det her går bra. Jeg ser at Sam på seg partylinser. Med de gule øynene sine. Extreme. Do we have a deal? If you mye eksposisjoner, altså. Your punishment and set you free. But if I win, you help me stop Typhon, whatever it takes. Very well. Let the tale of Phoenix be my redemption. Oh no, not one of your stories. How long is this going to... Det virker som de har litt søt humor. A ship of soldiers returning from a faraway battle. Their victory ambushed
by an unexpected storm. The sea tossed and turned. Can we be ambushed? Churned to a froth. Tenkte det samme. Kan været gjøre bakholdsangrepp? Snikketekk. Altså, hvis du tenker at været har en personlighet, så går det jo. Nei, for sånn, det var jo styrt av gudene, så... Så det er Poseidon som egentlig gjør et bakholdsangrepp? Ja. Eller en av kompisene, altså, at det er noe en eller annen minne, en annen mytisk dyr som styrer, Gud vet. Men det er også mulig så klart at Prometheus bare er litt for... Han tar litt for lett på ordreglene sine her. Han bare bruker ord som han føler passer. Utenfor dramatisk. Den passende kontekst. Disse er poeten, ass. At dawn, the sun rose on the few remaining survivors. The lowest ranked among them, a shield bearer, who dreamt of battle, but had seen nary a skirmish. Wait, don't tell me. Folkens, vi er i character cringe. Ah, character, cringe. Ja, nå går resten av streamen. No. Sjekk det skjeggene til dere. Gjør hun det? Du må jo se på alternativene. Has a beard. Kan du gjøre en skjegg? Ja. Åh, så kult! Jeg er solgt! Yes! Yes! Ja, dette blir bedre og bedre! Hva med bare en helt vanlig mustasj? En porno-stasj? Det var litt gøyere med litt mer skjegg. Nei, det er for mye! Det kan ikke være urealistisk heller. Nei, da ligger noen litt for mye på Savs, det går ikke. Hva skal vi gjøre? Altså, litt av problemet er at uansett hva du gjør, så ser det ut som et rødskjegg. Så det er en sånn Halloween... Halloween-situasjon jeg får her. Det må se ut som en varulv. Ta denne. Sweet. Good. Good choice. Kjempe rart med forskjellige hårfarger og skjeggfarger, men ok. Men jeg håper det igjen, så tar jeg den. Skal vi bruke mye tid på dette? Skal vi gjøre samme farge? Nei, jeg tror vi bare må sette i gang med gameplay, tenker jeg. Jeg skjønner dette her. Så klart er en viktig del, men ønsker du å bruke mye tid på character generation, så kan du jo låne dette spillet i biblioteket. Vi har det på PS4 og Switch i alle fall så langt. There, I see her clear as day. The lowest ranked among them, a shield bearer who dreamt of battle, but had seen nary a skirmish, a teller of tales, not a doer of deeds. Phoenix. What a name! Phoenix! Sounds like the sound a dumb bird makes when it lights itself on fire, which would be ridiculous. Although, I should write that down. Washed up. Ja, det er søt humor. Phoenix awoke. Hun er stilig. Ja. Hun har også aksang på engelsken sin. Men hva er aksang? Gresk. Det er vel det de har forsøkt på, tenker jeg. Men nå skal ikke jeg... Jeg skal ikke påstå at jeg har hørt så mange grekere snakke engelsk med aksang, så jeg kan ikke gjøre en sammenligning der. Jeg bare går for logikken, jeg. Ja, oi, da får du faktisk styre, jøss. Det er litt sånn som Ezio i Assassin's Creed. Der også gikk de for en... Det var italiensk, men... Ja, det er jo Ubisoft som... Det er jo Ubisoft som... De er glad i aksangene sine. Ja, jeg tror nok at de noenlunde har peil på hva de gjør når det kommer til sånne ting, i hvert fall, for de forsøker jo å lage en autentisk historisk kontekst på det.
Men folkens, hva er forskjellen på eject og drop i denne konteksten? Please, kan... Ta og forsøk, jeg. Ja, prøv. Da hopper du vekk, altså. Hva er drop, da? Da bare... Ah, ok. Så det er om du skal ta spark fra veggen, eller ikke? Ja, du sparker vekk fra veggen. Jeg vet for det jeg lærte med... Lærte med en feil, for å si det sånn. Vi saw her captain and fellow soldiers in the distance. Through a trick of the light, she could almost see them waving and calling to her. Phoenix, again. You may not be your brother Ligiron, but I will make something of you yet. Hold my shield. Try not to drop it this time. I didn't see you there. Det er litt frekk, man. Don't let them get to you. They're just jealous. It's not often someone has a brother like yours. Det er min bror som er bedre fordi at han er en mann. Local ghost, can you hear me? Det kan være. You've gone cold. Poenget at det kan være, sånn historien blir portrettert, ikke at dette representerer mitt syn. Where are you, brother? Unarmed and lost, Phoenix was vulnerable. Hvordan stod det til med kjønnsbalansen i det gamle Grekenland? I have to follow my training. Nei, altså, ikke spesielt bra. Nei, det er det inntrykket jeg også har. Så sånn sett ville det vært historisk autentisk hvis det var diskriminerende mot kvinner. Samtidig forventer jeg ikke at det er det Ubisoft ønsker å vise. Jeg har en liten følelse om at dialogen hadde vært likt om det var en lillebror vi snakker om. Ja, kanskje det. I dette tilfellet. Ja, for det går jo an å velge om man skal være gutt eller jente, om man skal ha mannlig eller kvinnelig stemme, om man skal ha skjegg eller ikke, når du lager karakter. Så du kan også lage deg en dame med mannestemme, en mann med damestemme, eller altså, hvem du vil egentlig. Vi er veldig åpen på den, og det er jo superkult. Brother! Ja. Bring on the waterworks. My North Star. I will bring you back. Det er litt fascinerende, for det ser faktisk ut som Waterworks med bevegelsen i tårene. Jeg merker at altså, jeg føler så langt at det er veldig mye fortelling og veldig lite gameplay så langt, så jeg føler at denne introen er treig. Det er... jeg er irritert. Kast meg liksom beina først inn i det dypeste, la meg trykke på noen knapper og det skjer ting rundt meg, så kan historien komme etter hvert. Hei, King Arthur. Her er liksom, ja... Er hun kongen? Brother must have been good in... Is something wrong with your voice? I never got a sword. Just saying. Phoenix looked up. Hey. Sure must not have... Oh, bad guys! By the gods! Stay back! She readied her sword for her first real fight. Det ser ut som hun har øvd nok, hvis dette er hun først vil fighte med de der fancy hoppene sine. Den komboen var litt for bra for første gang. Det er nok ikke første gangen hun har tatt i et sverd, tenker jeg, men... hennes første real fight. Oi. Oi, tiden stopper han har i dodgeren. Ja, når du får vel det de sier er sånn perfect dodge, da... Oi. It's like time slows down. Perfect damage. Du dodget inn i svaret. Oh. Det var litt kult med sånn her time freeze når du dodger. I should be able to survey the land from up there. Tenk hvis spillet hadde begynt med dette her i stedet for de der 50 minuttene med eksposisjon først. Okay, må jo introdusere selv som Prometheus. Jeg må si det sånn, du blir godt kjent med dem. Men da har du god tid til å bli kjent med dem senere også, tenker jeg. Hva er greien med den blå greien på siden? Er det stamina, eller hva er det for noe? Ja. Ok. Det er stamina. Ja, det er jo veldig Breath of the Wild-aktig dette, både på hvordan de bruker, hvordan det grafiske uttrykket, men også på liksom mer den hele stamina-baren og alt det der. Døde du? Å nei. Ja. Death counter. Dude, for reals? Wow. Jeg passer på staminaen. Spesielt når du er rett ved et vann.
Hun kan bare klatre på en fjellvei, ok. Ja, det er veldig som Breath of the Wild med at du kan navigere verden på en annen måte. Men la oss sette pris på grafikken et øyeblikk. Jeg nevner jo Breath of the Wild om og om igjen, fordi det er det jeg tenker på når jeg ser på dette. Det er liksom veldig mye samme måten du lager grafikk på, veldig mye samme måte du navigerer på. Så det er jo, inntrykket mitt så langt er at dette her er Breath of the Wild Assassin's Creed. Altså, for å si det sånn, hvis de ikke er inspirert av Breath of the Wild, så lyver de. Det er mitt inntrykk av en som har spilt et stykke inn i spillet, så ja. Men nå skal det sies at hvis Breath of the Wild inspirert, er ikke det negativt på noen spørsmål måte? Nei. Det er bare så veldig tydelig å se inspirasjon. Det er ikke noe negativt i det, for det er ikke noe sånn at jeg føler at nei, men jeg kunne like gjerne spilt Breath of the Wild. Det er ikke noe sånt. I hvert fall ikke for min del. Og da ser jeg det bare som positivt, at det er inspirert. Det er vel to helt forskjellige univers. Ja, det er jo også klart. Jeg synes det er litt morsomt her at de har sånne FA-saker for å liksom vise at hei, du kan klatre her. Sant? Fordi vi er vant med å klatre i FA-en. Men det virker jo som om du kan klatre opp hvor som helst. Det er ikke noe å si om det er FA-en eller ikke. Så det er jo det morsomt. Men da kan du bruke mer stamina av å klatre rett opp fjellveggen enn om du klatrer på FA-en. Kan det hende? Men det kan også være altså bare en visual cue som viser deg, ok, her skal du gå, eller her kan du gå. Så det er sånn at de tipser deg om at det er lurt. And then the other soldiers. Well, they really don't appreciate a good story. Bruker du mer stamina nå, eller? Nei, jeg får ikke med meg om det er noe stor forskjell. Ja, nei, hvis dere, kjære seere, lurer på om dere bruker mer stamina utenfor E-føyen, eller ikke, så er det bare å låne spillet på biblioteket. Men jeg tror kanskje det kan ha litt mer som Jeanette sier, at den FN viser mer vei. For jeg tror han gjerne viser deg vei til disse blå soppene og sånt. Spis noe av det. Wow, det var ikke mye. Det var den minste mengden stamina-greien jeg har sett. Ja, for du plukket noen sopp som du kunne spise, og da fikk du stamina tilbake, ikke sant? Ja. Ok, skulle du ikke gå opp her da? Skal du inn i flammen? Nå brenner du opp. Eller er det hodet du skal til? Ja, jeg ser det nå. Kan du fly? Dette her treffer. Ja, det er easy. Nice. Timeout er det lagt. Men hvordan føler du kontrollen er, Grim? Styrer hun sånn som du vil at hun skal styre, eller føler du at kontrollen er wonky? Jeg er litt usikker på om det er måten jeg spiller på, men jeg spiller det gjennom OBS. Om det putter på en sånn ekstra delay, eller om det bare er litt flytende kontroll. Og føler du at det er latency på kontrollen din? Ikke latency som sånn, men det er litt sånn... Eller jo, det er vel kanskje det... Phoenix's destiny var becoming clear. Hvis det er, så skjer det litt. So far, all you have shown det høres ut som en latency. Jeg hadde det på en gammel TV for noen år siden. Det er utrolig frustrerende. Vi får håpe at det er på grunn av OBS-sammenkoblingen din, heller enn at spillet er litt sånn. I swear to you that soldier shall be our salvation. For if she fails and Typhon defeats us, Zeus, king of gods, the world will fall to chaos. A temple of Apollo. Fall to chaos. If it has an oracle or a seer, they could help me undo this curse. A griffin? But they aren't real. Let me go! Help! Hey! I'll save you! Først ser hun et fabeldyr, og så bestemmer hun seg for å redde en person fra fabeldyret.
Ja. Først ser hun en fabeldyr som ikke eksisterer. Det er sikkert derfor hun vil redde ham, fordi altså, fabeldyr eksisterer jo ikke, så dette er jo et problem å redde ham. Mm. Ja, nå er vi inne på Breath of the Wild igjen, og finner interessante steder å marke det. Ok. Ja, veldig Breath of the Wild. La meg flytte litt på quick save. Yes. How to get down? The pond. Oh, pond. Oi, hun spinner vel. Phoenix felt Ligiron's blade with every step. Its weight a reminder of the heavy responsibility. You gave him your blade? Oh, Achilles. I meant to ask, why exactly would you expect to receive a sword from Achilles? Oh, as an offering, just a routine offering from someone who gazed into your eyes and told you you were special. That's all. Aww. I left a rose on his breastplate. Got something in my eye. Keep going. Stakkars Zavs. Det er ikke lett å være en gud. Utakknemlig. Må du slutte å ta livet av kompisen din? Prometheus, stopp med den mortal pity party og gå til aksjonen. Er det Lasse? Oi. Damn. Ja, hva synes dere om kampen så langt av det vi har sett? Metal of the gods. Jeg antar det blir mer spennende etter hvert. Du synes det er litt enkelt? Det er litt sånn R1. Ja, jeg vil jo håpe at spillet utvikler seg forbi de første 10 minutterna med gameplay, då. Ja. Vi kan ju spöra Helene, du har ju erfaring med att spela i mer än en timme. Utvecklar gameplay sig efter de första 10 minutterna? Det som är lite grejen är väldigt mycket av första biten här nu är ju att du samlar samman ting för att få nya ämnen. For eksempel akkurat nå. Phoenix approached the axe, feeling it call to her. Hello, Phoenix. Looks like the axe. I'm an axe. Must be a copy. Although, but not the Phoenix body's prey. The axe was pulled into the pit by a terrible force. Hey, give me that axe. Jeg vil ha den. Who knocks upon my door? Han går der på min bry. That old trick will work on me. Come into my parlor. Send the Cyclops to the sailor. Ja, nei, jeg synes at humoren er veldig søt. Jeg føler at dette spillet her kan virkelig finne sitt publikum fra den anbefalte PG-alderen og opp. I won't lie, there were moments that dragged, but we really got into that ending. Now, let's settle up. Hvor er det, Kandran? I need you to help me against Typhon. It's not over yet. Not by a long shot. Bambling storyteller from Prometheus. Oi, du flyr. Kan du bevege deg? Ja, men jeg antar jeg må holde her. Neida. Oi. Splatt. What is this place? Så kan vi gøy hvis hun er inne, R3, så... Hva er dette strange place? Det startet oss. Ja, for det er en farsight. Just exactly where had Phoenix landed? Du må ikke gjøre det i... The nasty abyss where I imprisoned Typhon. He must have opened rifts into the vaults of the underworld when he escaped. You know it, I know it. Say it!
Phoenix wasn't, sure. I hate you. But aren't you intrigued? No. Keep going. Ja, og så en viktig ting er at du kan ikke klatre på vegger når du er i Tartaros. Yeah. Som du er nå. Oh my god. Det er nesten mm-hmm. som i trialsene i Breath of the Wild. Hmm. Mm-hmm. You are either brave, little one, or very foolish. Let's see if you can meet my challenge. Or if you will fall like my order. Kanskje det er plattformspill som egentlig er Grimsens styrke. I doubt it. Nei, det er alle fighting gamesene som endelig får sin nytte. Ja, da er det jo millimeterpresisjon, så det forstår jeg jo. Ja, men det krever jo massevis av uøving. Jeg har ikke øvd på dette. Kanskje det ikke er din første time av dette spillet? Da-da-da-da-dam! Prøver du å insinuere at dette spillet her er like Breath of the Wild? Men som sagt, jeg sier det ikke som en negativ ting. Det er jo naturlig at det har fått den... Det er fint at det har fått den inspirasjonen. Oh boy. Well done, sagt, sir. Millimeterpresisjon. Hva er det du har funnet? Phoenix ran her hands over them, noticing that several pieces were missing, as if someone had ripped them apart. They seem to be man-made. I wonder how they work. If they even work. Plutselig glitter. No, Twilight! Du er ikke en Disney-prinsesse uten. Sant. Oi, oh, du kan double jump nå. Sweet. They actually work. Sort of. Oh, double jumping liker jeg. Oh. Ah. Kan du fly? No. Oh, nei. Herfra. Oh, ja, de der shinyene bruker som checkpoint, og det er jo greit. Yeah. Da får vi se om du klarer å gjenta bragden, Grim. Ah. Nice. Åja, oh, jeg hadde... Millimeterpresisjon, som sagt. Oi. Holdt på å gå rett forbi. Den trenger vel en øks? Fallen at the hands of Typhon. Didn't I change her into a lion? You turned a lot of people into a lot of things. Snart, jeg kommer vel sikkert en YouTube-video med noen som lager den øksen på ekte. Ja, det er jo kult. And now you fall, little one. Oi, du kan delge inn i øksen. Ser det ut som om du slår de svimer? Ja. Jeg tror du også ville blitt slått i svime hvis noen denger deg med nøst. Jeg tror ikke at i svime deg hadde endt opp sånn. Er dere glad i plattformspill, 3D-plattformspill? Ja. Ja. Det er ikke det jeg vanligvis går mot, men... Spilte dere Super Mario 64 noe særlig, back in the day? Ikke jeg. Kun hos søskenbarn. Nei, for det er det jeg som får med. Vi hadde ikke 64.
når jeg tenker på 3D-plattformer, så føler jeg at det er liksom det der. Det er det som satt standarden. Power surged through Phoenix. It was too much for her to bear. What's happening to me? Bye bye, mortal. Bye bye, mortal. Dette minner meg litt sånn om... No! Sands of Time. Kind of Prince of Persia. Okay. Det er litt sånn eventyr TV-plattforming slossing det sto gjerne disse pop-up-menyene at du kunne parrye sakene så det virker som at kampsystemet kan bli relativt avansert her. Ja. Now, pat your head and rub your belly at the same time. Ja, nei, først nå oppdaget jeg Sev sine kommentarer til tipsene. Ja, det er de beste. And living to tell the tale. Phoenix emerged victorious. Victorious. For now. That stranger I was chasing. Where did he go? With the wings, she would be able to flit across the ancient bridge and find out. I wouldn't just strap on this garbage junk. Who knows where those have been? Many a night, Phoenix had told tales of a genius. An inventor named Daedalus, and his extraordinary wings. Perhaps someone copied their design, Phoenix mused. So junk. Ooh, maybe it's cursed. Okay, jeg antar vi skal over broen nå. Ja, du slipper jo å lure på hva du skal gjøre, for det blir jo fortalt hele tiden. Hvor mytis er det for deg? Ja. Ja, nå dør du. Ja, det er ikke en stamina med bare den helpebar. Ja, det er bare i vannet du dør hvis du går i tomt på stamina. Nei, du må ta litt med ro med joggingen, Grim. Du har ikke hjertet på det. Uh-oh. Nei, nå kanskje det var... Du hadde mer rett enn profesjonell. Det er det jeg sier. Du må alltid bare høre på meg. Kanskje vi vil ta og bytte ut death counter med en failure counter i stedet for. En should have listened to Jeanette counter. Should have listened to the counter. I told you so, ja. Er det mange gode alternativer her, høres ut som? Ja, vi er full av gode ideer. Jeg antar Grim er helt enig. Ja, men vi kan begynne å ha disse møtene, eller disse streaming-sesjonene i samme rom, så kan noen andre styre på med det der. Hva, mobbingen av deg, mener du? Nei, altså, å holde styr på hvor mange failures jeg har. Åh, ja, sånn sett. Ok, la oss prøve dette på den tiden. Okay. What? Bro! Altså, første gangen er det greit, men andre gangen... Kanskje bare klatre opp bare... Ja, kanskje du det. Nei, da må du spise opp alle de soppene dine. Okay, eat all the mushrooms. Og vi som har spilt Assassin's Creed Valhalla vet at det er ikke nødvendigvis alltid bra å spise opp alle soppene dine. Mm-hmm. Kan du bare bruke vingene en gang per hopp? Ja. Okay, det er en sånn double jump-funksjon, er det ikke? Ja. De bruker også stemmen. Dere er nok litt for forut. Det kommer. Mer ting. Vi har forventninger. Okay, skal vi klare det denne gangen? Det skal vi. Jeg ser det for meg. Jeg tror på deg, Grim. Dette klarer du. Visualisere det. Alle sammen må visualisere. Gå bort på Reddit, altså. If you can dream it, you can achieve it, Grim. Mm-hmm. No pressure. I believe I can fly. Nei! Oh. Kan du bare, hvis du bare drukner her nå... Kanskje jeg spåner på andre siden? Yes. Logic, jeg er klar.
Hvorfor faller vi ned, Grim? Jo, det er fordi vi skal reise oss opp igjen etterpå. Master Wayne. Nei, det er Alfred som sier det, hopps. Ja, men han sier det sikkert til Master Wayne, da. Ja, jo. Så du kan late som det var fortsatt som sitatet heller enn at du fucket opp Jeg er nødt til å se hvordan sprintegreien for oss gjør dette her. Ja, prøv det. Prøv det. Men da må du... Ja, det finnes må, en sprinthopp. Skal vi gjøre det her nedenifra? Det er jo litt lavt, da. Jeg tror at det blir for... Det blir for lavt. Hvor er det? Blir det det? Ikke helt. Kan du sprintehoppe? Oh man, jeg vet ikke om jeg orker å... Yay! Easy every time, first try us. We did it. Hold on! Okay. I'm coming to help. Jeg vet ikke om jeg hjelper igjen, men det er sånn, jeg hører noen skrike. He's the famous hero, not me. It's the hero inside. Put the fiends of Tartaros to sleep with storytellers? Oi, stealth attack. Oh. Ja, der har vi Assassin's Creed-komponent. Nei. Ok. Let's make stew. Svineknoke. Wow! Ja. Det var litt gøy. Jeg liker å spille golf med fiendene mine. Det er alltid gøy. Mm. Og se de eksplodere i 1000 biter. Mm. Alt, du vet, det er som de sier. Allting kan gå i to. Men en fiende kan gå i 1000 biter. Skulle du se Lys som hadde laget det? Ja. Jo. Det var en nydelig grim. Kun boomers tar denne referansen. Men hvis du ikke tar denne referansen, så er du åpenbart under 12 år, og da bør du ikke se på dette her. Her er det en 12 års PG-rating på dette spillet her. Gorgon? Det er real. Ja, det er meg på en lørdagsmorgen. Spesielt håret, antar jeg. Ja, ja. Oh, crouch. Oh, yes. Yes, stealth mode. Breath of the Creed. Assassin's Wild. Immortal Assassin Breath of the Wild. Yes. Oi, tre! Immortal Breath of the Assassin. The Immortal Breath of the Assassin. Wow. Stuck us. Well done. Easy peasy. Oi, en shiny dings. Nå skal jeg plukke det opp. Kommer jeg til å bli like stor som han? Hvis du spiser grønnsakene dine, så kan du kanskje ha noe. Heracles, mightiest of mortals, slayer of beasts, defied Hera, and accomplished the impossible wearing those bracers. And now, they belong to Phoenix. Men, Elena, du sa du hadde spilt dette spillet i sånn 20 timer. Hvor mange ting får vi, og hvor ofte får vi det? Ja, det føles som man får ganske mye av dem. Ja. Skal vi se, du må fikse vingene mer. Men for, er det like hyppig, får man nye ting kastet på seg hele tiden? Eller treger seg ned etter hvert? Nei, altså det er litt intenst i begynnelsen. Det er en skilpadde. Ja.
Og så går det litt ned, ja. Men det går over fra at du får ting til at du får blessings. Da får du litt sånn andre ferdigheter, eller at du blir mer treffsikker, og ja. Litt sånn type ting. Oi. Skulle du snike deg opp på han? Snike deg, gjør sykt mye skade. Oi. Husk at du har health potion, hvis du trenger det. Husk at du har health. Husk at du kan være mindre dårlig. Neida, du gjør det bra, du. Vi gikk fra å være hjelpsom til bare sakte, men sikkert bli mindre og mindre hjelpsom. Jeg følte det var en naturlig progresjon. Noen måtte ta det til konklusjonen sin. Nice. Den der perfect dodge-mekanikken virket utrolig kul. Mm-hmm. Så jeg føler at den kan være veldig tilfredsstillende i mer hektiske kamper. Grim. Ja. Du vet, de der kurvene, du kan ta det. You know my shapes? Hva er kurver? Borte med den statuen hvor du slo disse her til fillbiter. Dere som ser på dere vet det kanskje ikke, men Grim sin hips, do not lie. Pomegranate, oh my god, ok. Så det som er greia er at de soppene som du kan spise for å få stamina, det er også de du bruker for å lage potions. Du kan lage potions? Ja, det kommer etter hvert. Også granateple kan du spise, eller du kan bruke det til å lage health potion. Kan du bruke det til å lage granater? Jeg har ikke kommet så langt inn i spillet. Kan man bruke det til å lage sider? Oi. Det er en bedre. Oi, en karp igjen. Hvordan angriper jeg opp litt mer? Akkurat sånn som du gjør. Perfekt. Som jeg skulle gjort det selv. Som en helt. Ja, det er som jeg skulle gjort det selv, bare med ditt dårligere stil. Oi! Ok, der fikk du 7 poengene tilbake. Nei, det var ganske nydelig. Her kan du være fornøyd, da. Jeg liker jeg glad. Men så langt virker jo dette som altså, det er et veldig... det virker som et spill som er kjekt å spille, og det er liksom en morsom bakgrunnsunderholdning også, på grunn av dialogene. Nei, nå dør du spist. Prikk! Få i deg næring. Husk grønnsakene dine! Men Lasse, du sa noe faktisk fornuftig. Ja, det virker som det er et spill som både underholdende å spille og liksom greit å få med seg i bakgrunnen. Fordi du har liksom den her dialogen som går mellom Zeus og Prometheus hele veien, som også er ganske humoristisk. Du har så klart på en veldig lavterskel humor, du vil nok ikke... du får nok ikke de dype filosofiske innsiktene fra samtalen deres, men det er veldig greit å høre på, synes jeg. Kanskje det blir kjedelig etter hvert? Vi får se hvor langt vi kommer. Men akkurat nå så synes jeg det er en morsom altså, sånn comic relief kommentar i bakgrunnen. Ja, altså det er ingen highbrow humor eller kommentarer her, men jeg også synes, altså, jeg tror jeg beskrev det til dere som litt teit humor. Men altså, jeg har en kjærlighet for litt teit humor også, så jeg synes det er bare gøy. Du føler at når det kommer til humor som er laget for spillere som er ca. 12 år, så treffer det godt. Ja da. Og noen vil nok bli lei, og noen blir det ikke. Det er, liksom, det er jo sånn det er med humor. Det er veldig vanskelig å treffe alle. Jeg sjekket litt grann her. Jeg har spilt Child of Light, og han som har skrevet, eller laget Child of Light, skrevet. Er samme som har skrevet dette, faktisk. Og det minner meg bittelitt, for det der har du også en
narrator i bakgrunnen som snakker mye, og der er det også, det er litt humor, det er jo litt galt ja. Mørkt. Yes. Stemmer det. Så, ja, så jeg kjenner igjen litt, litt av den samme fortellerstilen av det. Mm. Ja, for det er jo Ubisoft også, ikke det? Det er det. Ja. Det er det. Men ja, de har, altså, de kjenner sitt publikum, tenker jeg, når de har utviklet et spill her, liksom. Mm. Ja, det er jo et, et spill der du slåss med, men altså, det er veldig cartoony violence, og altså, humoren holder hele tiden stemningen lett. Skjønner du så klart, det er jo dramatiske situasjoner i nyhåndet, men så blir det alltid avdramatisert på en eller annen måte. Ja. Og det gjør jo til at altså, den 12-årsgrensen er ikke problematisk i det hele tatt, føler jeg. Nei, det er han ikke, og det er jo... Nå er du jo ikke en sånn narrator på samme måte i Breath of the Wild, men det blir jo, altså der også er det jo sånne ting som holder stemningen litt lettere, i hvert fall sånn innimellom. Ok, Hva tenker du, Grim? Jo, hvis jeg ser på det kompasset der, hvor kommer meg 40, what? Det er jo mulig at du får høyst oppe. Nå står det 147 meter vekk, unna. Nå står det 147 meter unna. Det er noe annet. Ja. Tror, altså, han peker også nedover, så det er under deg. Jo, jo, men hvorfor skifter det med 100 meter? Fordi han viser for, en annen... Ser du at det er note der? Åja, ok. For, må det være under? Det er sånn at når du har enten i Far Sight funnet ting, eller hvis du har vært borte med ting, så dukker de opp på kompasset ditt. Ja, men det er jo det som er objektiv, ikke? Ja, den rundingen er objektet ditt. Er det noe under her? Hvor er det jeg skal? Vi begynner å forstå å nærme oss. Vi er på 57 minutter nå, så... Ja, men klokken er 14.52, så du skal få lov til å lide litt mer, tenker jeg. Se om du klarer denne puzzlen her, som åpenbart har deg veldig puzzled. Chest revealed. Kanskje noe opp igjen? Åh! Ja, en port. I'm coming! How do I get in? Det var det. Yes, how indeed. Åh, en av disse. Ah. Du må ikke kaste. Altså, la han gjøre hva han vil. Nå må ikke du være så frekk. Ja. Ok. Hvor er det trekkene? Nei, altså, tror jeg du... Ja. Jeg tror ikke han var helt på. Å, millimeterpresisjon. Mm. Mm-hmm. Jeg føler at det er det som er temaet som går igjen i dag. Ja, ja. If he fell into the vault, I'll save you! Hun er rimelig sånn her gung-ho. Veldig heroisk, da. Selv om hun er, var litt sånn pyset i begynnelsen, så nå liksom, tar hun hver utfordring på strak arm. Du kan faktisk bevege deg her. Det er jo en interaktiv ladeskjerm, er jo ganske greit i stedet for å vente i en stund. So, det der var litt mer grasiøst enn første gang. Oracle, Phoenix is hightailing it after this stranger? Phoenix, truly a good person, sought to help the mysterious stranger. But she never lost sight of the fact that she was getting ever closer to the Temple of Apollo. And the solution to the terrible curse inflicted upon her brother and fellow soldiers. Oh yes! Remind me to erase my own faults with narration. Zeus, truly a good person, murdered his first wife by getting her to turn into a fly and then ate her. Wait, that's what happened to Metis? I thought she was visiting her sister in Babylon. Oops. Thank you.
husker i gamle dager, PlayStation 2, for å skubbe på en ting, så måtte du nok ha holdt liksom L1 eller noe sånt, for å kunne skubbe på den. Ja, og i tillegg så måtte du stå i den perfekte vinkelen bak den. Ja. Hvis du var litt skjevt på ansvar, får du ikke dette. Da fikk du ikke den der button prompten i det hele tatt. Hvorfor er det noen grisedings her? Det er der kassen kom. Ja. Det er bare en indikator for hvor ting havner når du trykker på knappene. For det spawner ting, som du ser der. Ok, nå skal du få lov til å kaste. May I? Yes. Oh, klarer du det? Do it. Perfekt. Millimeter presisjon. Kunne sikkert bare gått over, eller hoppet over. Ikke tenkt på det. Details. Du trenger litt øving på å kaste også. Se på det som et ledd i treningen. The mark of Ithaca. Odysseus! Oh, en pil i bue. Katniss! Let's go! Backflip! Det første jeg gjør når jeg tar en pille på det er backflip. Gjør det hver morgen, jeg vet ikke hva som er... Jeg vet ikke hva du snakker om. No. Har jeg sånn evig skuldag? På en måte. De regenerate, for å si det sånn. Ammunisjonsregenerer er jo mye mer greiere enn sånn begrensede ammunisjonssystemer som Breath of the Wild, så det setter jeg pris på. At ja, du kan bruke det så mye du vil, men ikke hele tiden. Mm. Du kan bruke liksom til du går tom, men så må du vente til det fylles opp igjen. Mm, da må du sitte der og ta konsekvensen av hvor dårlig du er, rett og slett. Sitte der og skamme deg en liten stund mens du venter. Vil du ha et lite tips, Grim? Nei. Ok, da. Nei, vent. Jeg har ventet lenge nok. Hvorfor kan jeg ikke skytte på dem? Du må treffe den ene før du treffer de andre. Å, hun gir tipset uten dem! Jeg tror jeg treffer han allerede. Ja. Å, han beveger seg. Ja, ups. Nei, bevegende mål, altså, det er litt for mye. Two of the targets seem easy enough to hit, but the third would require the focus of a master archer. Forget it! Kids today play seashells. They skip rocks, they stare at the wall. You know, they're hyperactive. Kunne du endre rekk? Oi, så kul! Yeah. Apollo's arrow. Det var stilig. Au! Det var det tipset jeg hadde tenkt å gi deg, men... Fine. Altså, vanligvis ville jeg vært imot å backseate noen i en tutorial, men dette er jo grimt, tross alt, så... Jeg trenger all den hjelpen jeg kan få. Oi! Det ser ut som en svær steinblokk. Oi, de ble... Det fungerte. Jeg trodde du ødelagte deg. Det trodde du også. Nei, jeg ble mer forbøst over at all debrisen bare forsvant. Tartarus har cleaning help. Okay. Hvor mye koster det å leie Tartarus i noen timer? Bare den udødelige sjelen. Oh, ja. Du har trakt. It's a deal. Billig, herregud. Well worth it.
Da er jeg faktisk redd for at klokken er ett minutt på hel, så vi må nok dessverre legge fra oss kontrollen og gi oss der. Men dette var, virket som et kjekt spill, så jeg skulle gjerne sett mer, og kanskje det blir spilt mer. Men vi kan ta og sjekke hva dere tenker om det da. Vi hopper over deg, Helene, for du har jo spilt dette spillet før. Hva tenker du, Jeanette, av hva du har sett så langt? Jeg synes det ser gøy ut. Det var veldig gøy å se det bli streamet. Jeg er litt usikker på om jeg kommer til å plukke det opp selv og spille det. Men jeg kommer absolutt til å anbefale det for kids i biblioteket. Ja. Hva tenker du, Grim, etter du har spilt dette litt? Hvordan føles det? Nei, jeg holder meg litt til den følelsen jeg litt tidligere, at det minnet meg litt grann om Prince of Persia, Sands of Time, PlayStation 2-spillet, ja, som kom ut for way, way, way back. Og at det her kan være absolutt veldig kult å spille gjennom fordi du får massevis av upgrades, det er veldig casual, det virker ikke som om at kampsystemet krever at du må opprettholde skillsene dine kontinuerlig for å kunne ha det gøy. Det virker som om at du kan komme veldig fort inn i combat og gjøre gøye ting uten at det føles som en oppgave eller hjemmelekse og måtte terpe på det. Så ja, virker ganske greit egentlig. Ja. Du, Helene, du sitter jo her med erfaringens tyngde. Du vet jo mye, mye, så mye mer enn oss. Føler du at dette spillet holder piffen sin selv når du har spilt det så lenge som du har? Jeg har jo, jeg vet ikke, jeg er i hvert fall ikke halvveis igjennom det, fordi det er så mye annet. Jeg driver og drar og skal få tak i alle skattekistene og alt sånt. Og så ja, så det er mye sånn open world side content? Det er open world side content. Det er liksom, du kan få tak i customizable greier for tingene du har. Altså, det er for meg i hvert fall et spill som sluker meg, for å si det sånn. Og det er nok å ta seg til, høres ut som. Ja. Ja, men da tenker jeg vi må ta den klassiske avslutningen der vi har, der vi spør om vi ønsker å spille dette videre, om dette er noe vi tenker å spille, den klassiske yay or nay avslutningen. Hva tenker du, Jeanette? Yay or nay? For min egen del så tror jeg ikke at jeg kommer til å spille det, så sånn sett blir det nei, men jeg hadde hatt kjempelyst å se videre stream, så på den måten blir det yay. Hva med deg, Grim? Yay or nay? Hadde jeg gått på ungdomsskole eller videregående, så en 100% yay. Jeg skulle ønske at det var dette jeg spilte i stedet for Prince of Persia Sands of Time. Men når jeg hører at Helena har spilt dette her i over 20 timer og kun opplevd 10% av spillet, så tenker jeg at det her er litt mye, så kanskje en annen gang. Ja, og da kan vi gå på deg, Helene. Yay or nay, skal du fortsette å spille dette spillet? Yay, jeg spiller nok sikkert i kveld. Nice. Og for min egen del tenker jeg, yay, dette her skal jeg låne, for dette så veldig trivelig ut. Mm-hmm. Men da er det vel egentlig ferdig for i dag. Hvis du synes dette spillet her så interessant ut, og lurer på hvordan det er å spille det selv, og lyst til å prøve det, så kan du ta og låne det på biblioteket. Vi har nylig fått inn i samlingen vår til PlayStation 4 og Nintendo Switch. Du kan bestille det på bergenbibliotek.no. Du bare søker på titelen, så vil du få fram der det er tilgjengelig. Det er mulig du må i ventekø hvis du er utlån, men akkurat for øyeblikket tror jeg at vi har noen tilgjengelige på hyllen, så der er det bare å smi mens hjernen er varmt. Men det var nok det for oss i denne omgang. Jeg har vært Lasse, og jeg er det fremdeles fremover planen min. Og med meg har jeg hatt Grim, Helene og Jeanette. Takk for at dere var med meg i dag. Bare takk hyggelig. For i dag, Lasse! Og takk for dere som så på dette, og som ser på det i ettertid. Vi får snakkes neste gang. Ha det bra! Ha det bra! Hei, hei!